Rett fra sin USA-turné, ta godt imot Aurora. Velkommen hit. Aurora, du kommer fra USA nå. Ja. Føler du, når du står der, at nå har jeg drømmejobben min? Nei. Du er ikke det, nei? Nei. Jeg synes det er veldig givende der og da. Fordi at jeg får en fin kontakt med ekte mennesker. Så får jeg en fin måte å se mennesker på, som viser meg gir meg veldig håp om menneskeheten, for det er veldig vakkert, og de åpner seg. Så jeg får jo se det vakreste i mennesker når man spiller for dem. Det er veldig vakkert. Men etterpå så er jeg ferdig. Når jeg er ferdig. Eller jeg føler jeg gjør det jeg skal når jeg lager musikk. Da føler jeg at jeg vet hvorfor jeg ble født. Men ikke når jeg står på scenen. Wow. Så heftig. Ja, for da må du bare levere den videre, men... Ja, det føles mer som om når jeg er i studio og lager musikk, så er jeg både mor og far og barnet. Jeg er alle, og jeg er hele verden. Og Gud, når jeg lager og bestemmer, det er helt nydelig. Og det er en følelse jeg ikke kan beskrive, den du har etterpå, når du har laget noe som er ditt, som ingen kan ta fra deg. Det elsker jeg overalt på jord. Men når jeg står på scenen, da føler jeg meg mer som kanskje et verktøy, eller noe som det bare går gjennom. Akkurat som å ha et hull i hodet, så kommer det fra et annet sted, altså ut munnen og hendene da. Men du er ganske opptatt av hvordan ting kjennes og høres, og sånn, for jeg bare så, du skal jo spille for oss etterpå. Ja. Og så jeg på prøvene dine, og da så jeg at du gikk rundt og tok på scenekanten, så kjente du på noe lys, og du skulle... Ja, nei, ja, jeg synes det jeg får veldig, jeg har veldig lyst til å ta på ting. Jeg har kjempelyst til å ta på teppet. Du, følg deg fri, det er bare... Men jeg lurer veldig på om ting er varme. For at du kan se på noe, så lurer du på, er det varmt, er det kaldt, er det liksom... Jeg synes det er veldig deilig å ta på ting. Det blir litt sånn kjent med... Ofte så tar jeg på folk uten at de vet det. Når jeg er i kø, eller på flyplassen og sånn. Når jeg står... Jeg liker å bare sånn fort på jakken, eller... Så jeg prøver å la være, men det er vanskelig. Jeg nevnte innledningsvis, jeg har lest om det at du er ikke så glad i å høre på musikk, egentlig. Har du noe forhold til, har du noen Eurovision-favoritt? Too late for love. Too late for love. Too late for love? Ja. Vet du? Nå er hele Norge sure på deg, men det er lov det. Du, sist vi snakket sammen, det var i 2016, det var et slags sånn gjennombruddsår for deg. Og et ganske kaotisk år, om jeg har forstått rett. Ja, jeg synes det var et vanskelig år, både musikalt, så hadde jeg litt sånn... Da hadde jeg ikke lært at ikke alt kunne bli helt perfekt. Og da slet jeg veldig med det. For nå har jeg lært, nå kan jeg gi ut musikk uten å bli helt deprimert. Men det klarte jeg ikke den gangen. Vi sa ja til litt for mye, så vi hadde over 200 opptredener. På et år? På et år. Og så var jeg syk masse, og mistet stemmen min. Og så endte jeg opp på sykehus, det siste, som måtte avlyse de 3 siste konsertene i USA i desember, for da måtte jeg operere blindtarmen min. Som jeg ikke forstod hva var på engelsk. Så we have to remove your appendix, miss. Og så skjønte jeg så jeg bare, Så det var bare at de må remove noe, men du visste ikke hva det var? Nei, jeg skjønte ikke helt hva det betydde på norsk. Og så ringte jeg hjem, og klokken var 4 på natten hjemme. Mamma sa at dette kom til å gå fint, det er blindtarmen din, du skal i narkose. Og så
hadde veldig vondt, så jeg syntes det var helt greit. Og så hørte de på musikken min mens de opererte meg. Wow. Fordi de visste, for de måtte ta et sånn rør inn i halsen min, sant? Så sa jeg, I am a singer, please be careful with my throat. Så sa hun, ja, selvfølgelig, og så gjorde hun det veldig mildt. Og så hørte de på musikken min mens de opererte meg. Så da lå jeg jo naken på bordet, og så var jeg kuttet opp. Tenk at de har vært inni meg, samtidig som de har vært inni sjelen min. Jeg synes det er helt fantastisk å tenke på. Absolutt. Man har jo aldri helt tenkt på det på den måten, men som du sier det, Det så... er veldig vakkert. Det er jo helt sånn... Jeg synes organer er veldig vakre, da. Så dere vil se på mitt neste album, hvordan det ser ut inni. Men jeg er veldig glad i organer. Jeg synes det er veldig fint. Jeg spurte om jeg kunne få den med hjem. Hva da? Blindtarmen. Få blindtarmen med hjem? Men jeg fikk ikke lov til det. Det er sikkert ikke lov å ta den med over kontinent. Det er fantastisk. Du har jo jobbet veldig tett med familien din, med søstrene dine særlig. Og en ting var at de var bekymret for deg, men du har jo en søster som heter Victoria, som er bipolar. Ja. Hva slags støtte har du liksom kunnet være for henne? For der har du jo hatt en annen rolle som pårørende, på en måte. Altså, vi er jo 3 søstre, og vi har alle våre sårbarheter og rarheter. Så når jeg var liten, så merket jeg ikke noe til at det var noe spesielt med Victoria. Eller selvfølgelig spesielt fordi at hun er fantastisk, men ikke noe som var tungt i mitt liv. Og vi er veldig gode for hverandre. Vi har alltid hatt et veldig spesielt bånd. Og så tror jeg det viktigste jeg lærte som menneske og som søster, som jeg håper alle andre og andre pårørende til noen med en mental sykdom kan lære også, det er at når noen sender deg sinne og mørke eller sorg eller tårer, så er ikke det å vite at ikke det er din feil. Fordi da blir det et tungt liv, tror jeg. Men så lenge du vet at det er ikke din feil, og det er ikke hennes feil, det er på en måte et mørke, en felles fiende, både Victoria og vi som familie har til sammen. For vi vet at det er noen hun kjemper med inni hun, så vi ser på det, eller jeg prøver å se på det som at det er noe vi står sammen mot, da, selv om det er hun som tar støyten. Men hun er veldig sterk. Begge søstrene mine er veldig sterke. Du er en person som bærer lenge på en sorg. Bærer du på en sorg? Jeg bærer på mange sorger. Ja. Jeg har mistet ganske mange folk. Og så bærer jeg på mye av verden sine sorger. Jeg synes det er vanskelig det er kanskje derfor jeg synes det er vanskelig å møte mange folk, fordi jeg føler du kan kjenne fort på folk om de går gjennom ting, eller om de... Og så er det usikkerhet, og vi har så vanskeligheter med å sette ord på følelser, og det kan gjøre så vondt, og alle har noe å slite med. Og det har jeg også lært, spesielt av Victoria og Miranda, og meg selv, at vi alle har... alle kan være litt unnskyldt her i livet, fordi at det er mye vi mennesker har. Det er vanskelig å være menneske i dag. Det er jo en ekstrem sport i seg selv. Men jeg bærer mye på alt, så det er jo kanskje derfor musikk er så viktig akkurat nå, da. For da er det en måte å... Du har jo en enorm produksjon. Du skriver veldig mye. Og det sies at du har skrevet et helt album som skal ut etter din død. Det er veldig tidlig å tenke på det, Aurora. Ja. Nei, jeg har tenkt på døden veldig mye i mitt liv. Jeg tenker mye på det, men ikke på en dum måte. Ikke med frykt, men med en slags sånn nysgjerrighet. Jeg synes det er spennende at vi alle skal dø. Og at vi klarer å leve uten å tenke på det hele tiden. Og at noen av oss ikke klarer å takle det, og at vi blir så glad i hverandre selv om vi vet at vi kan miste hverandre. Jeg synes det er veldig vakkert. Det gjør jo livet selvfølgelig så dyrebart og alt det der. Jeg tenkte mye på det da jeg var liten. Jeg husker når jeg fikk fine ting til bursdagen og sånn, så ble jeg lei meg, for jeg tenkte at jeg skal jo dø en dag. Så hva skal jeg gjøre med denne tingen her da? Da kan jeg ikke være med denne bamsen, eller... Så jeg begynte veldig tidlig. Og det er kanskje derfor jeg begynte å samle på døde insekter. For det var litt sånn en måte å
en måte å takle det litt på. For da har du med deg noe, og så er det en vakker ting, så kan du se at men den kroppen eksisterer jo fortsatt i en liten stund til, selv om alt det andre går videre. Så skriver jeg mye om døden i musikken også. Men ja, et livsalbum lager jeg nå litt og litt, som en sang fra hvert 10 år. Så jeg har 2 sanger nå. Et fra jeg var 10 til 20, og jeg har allerede skrevet sangen for dette 10-året. Men jeg gleder meg til å... Det blir jo litt gøyere å dø. Fordi at det kommer... jeg kan si noe til verden etterpå. Vi håper at det blir minst et dobbeltalbum. Ja. Og at det tar lang tid før vi kommer til noen utgivelser av denne platen. Ja. Tusen takk for at du er her. Vi skal få inn flere gjester. Takk for meg. Hope you enjoyed the clip. For more interesting conversations, please hit subscribe.